Mahad er bioingeniør og en av de som var med på å redde det første norske Ebola-offeret. I 17 år har han bodd i landet, men nå er han fratatt statsborgerskapet sitt fordi UDI mener han juksa da han kom. Innvandringsministeren har gitt UDI mer penger for å finne de som har juksa, uansett hvor lenge de har vært i landet. Opposisjonen på Stortinget vil stoppe Listhaug og overlate avgjøret i slike saker til domstolene. Dette er infeksjonslaben. Mahad er bioingeniør og stolt av jobben sin på Ullevål sykehus. Han var med i teamet som reddet livet til Norges første Ebola-pasient. Jeg var litt redd, for å være ærlig. Som barn så han folk dø av krig og sykdom. Jeg bestemte meg å redde liv med tanke på da jeg så at helsevilkårene i mitt tidligere hjemland var dårlig. Han kom alene til Norge som 14-åring og ble bosatt i Brumunddal. Jeg føler meg som en brumunddaling, som det heter. Jeg er fra Brumunddal. 17 år etter at han kom til Norge, skaffet seg familie, hjem og fast jobb, rakner alt. Plutselig over natta har jeg blitt utlending. En statsløs mann. UDI påstår han har løyet til seg norsk statsborgerskap og har tatt det fra ham. Dette er riksadvokaten fra Somalia. Dokumentene viser at han er somalier, men UDI påstår han er fra Djibouti. Det benekter det lille landet. Mahad må derfor leve et liv i Norge som statsløs. Jeg kan ikke gå til lege, for eksempel, hvis jeg blir syk. Fordi jeg har ikke personnummer. Jeg har ingenting, dokumenter som kan bevise hvem jeg er. For Sylvi Listhaug er dette bare begynnelsen. Hun har gitt UDI ekstra ressurser for å gå løs på gamle saker og avdekke juks. UDI jobber nå med å frata flere hundre personer statsborgerskapet. Det kan også bidra til å avskrekke andre fra å gjøre det samme. De skal vite det at dersom du er løyet til norske myndigheter, du har fått statsborgerskapet på falske premisser, så kommer ikke norske myndigheter til å gi seg. Men Listhaug kan nå bli tvunget til å gi seg, for SV vil nekte UDI muligheten til å trekke tilbake statsborgerskap og overlate dette til dommere i stedet. Det å frata folk statsborgerskapet er kanskje noe av det mest alvorlige en stat kan gjøre. Og da må vi sikre rettssikkerhet for de som får staten mot seg. Og derfor er det viktig at vi får domstolene som fatter denne behandlingen. Det ligger an til at flertallet på Stortinget stopper Listhaug med Arbeiderpartiets støtte. Det som jeg er overrasket over er Arbeiderpartiet, at de nå ønsker å være med på en liberalisering, en oppmyking av regelverket, som gjør at myndigheter kanskje må bruke mye lengre tid på å frata statsborgerskapet fra de som har juksa og løyet til norske myndigheter. Det synes jeg er oppsiktsvekkende. Arbeiderpartiets Helga Pedersen vil også straffe de som jukser, men sier dette handler om rettssikkerhet. Arbeiderpartiet går ikke inn for noen liberalisering, men vi er opptatt av å bedre rettssikkerheten. Hvis man vurderer å ta statsborgerskapet fra noen, så skal bevis vurderes på en skikkelig måte, og dem det gjelder må få oppnevnt en forsvarer. I fremtiden, jeg er norsk. Men Mahad er fratatt pass og personnummer. 20. januar går også arbeidstillatelsen ut. Jeg også vil gjerne forsøke mine egne. Jeg også vil leve. Jeg er ikke en mann som bråker, som lager urolighet ut på gata. Jeg er en som bidrar. 30-åringen har solgt det nybygde huset i Nittedal for å kunne renvaske seg i retten. Jeg håper ærligheten kommer fram. Og nå har de tatt fra meg rettighetene mine. De vet ikke heller hvor de sender meg til. Hvorfor skal jeg være på gata? Kan jeg ikke bare jobbe og bidra folk? Fire personer er døde.